Ja, i dag har jeg drukket kaffe med Bergljot Styrvo, som fylkessekretær i Vestfold Bonde- og Småbrukarlag. Og hva din utfordring, Bergljot, til SV? Da det to saker, hvis jeg skal nevne to veldig viktige saker, så det første å bidra til at inntektsforskjellene mellom jordbruket og andre grupper minskes i kroner, slik det vedtatt i Stortinget i stortingsmeldingen nå i vår. Og det andre utfordringen, det å ta vare på matjorda vår, ikke bygge ned den, ikke bruke den til noe annet enn til matproduksjon. Matjorda opptatt til næringsformål som matproduksjon. Inntektsutjevningen jo god gammel SV-landbrukspolitikk. Det jo kanskje lansert, mener jeg, av Berge Furre i sin tid. Og i Vestfold så har vi jo Vestfolds beste, eller landets beste landbruksjord. Det klart vi skal ta vare på den. Det lar seg gjøre.